Buongiorno, benvenuti nella mia gelateria. Qui c'è tutto il mio gelato. Io avete a lager circa 55 liter milk base, bardag. Men io non snit kan det være 1000 liter, med sorbett kanskje mer, 2000. Et tonn eller to med is da i løpet av sommeren, kanskje. Jeg tror det. Sola skinner her i dag, og vi får en liten forsmak på sommer. Har du Ja. tro på iskremsalget i sommer? Ja, det er jeg alltid. Så sommer er alltid vår beste tiden. Vi lager fersk iskrem hver dag. Og du holder åpent på 17. mai? Ja da. Og det, jeg tror det ville blitt en skuffelse for våre kunder hvis vi hadde holdt stengt 17. mai. Så vi holder åpent. Når man spiser det, så kjenner man at det er litt jordbær. Jeg synes at det er veldig deilig å kjenne eller få det i tennene. Vi, under jordbærsesong, vi klarer å lage bedre jordbæris enn i Italia. Så på jordbæris, jordbærsuppe, vi er verdens beste. Jeg kjenner ikke noen andre jordbær som er bedre enn norske. Kan du fortelle litt om bakgrunnen til deg og kona di som driver stedet her? Ja, jeg kom til Norge i 1997. Vi startet med iskrem midt i Oslo, og det var en kjempesuksess. I 2009 startet jeg i den gamle lokalet der med navnet Paradis, som jeg solgte til en annen selskap i Oslo i august 2014. Hvordan fikk du den lidenskapen for dette her med å lage iskrem? Nei, jeg savnet selv en isbar i Oslo i 2000, eller 1999. Og så tenkte jeg at ja, hvorfor starter ikke en isbar selv? Når jeg begynte å lete etter et sted å starte en isbar, så fant jeg ut at i gamle dager var en Drammen is fabrikk her i Drammen, som holdt der i Konnerudgate. Og da tenkte jeg at da må det være en iskultur som ligger der i røttene. Ja.